Hei og velkommen til en ny vlog. Nå er det lenge siden. Tok meg en liten sånn uforventet pause, altså sommerferie. Og det var egentlig litt dik. Jeg hadde jo planer om å vlogge masse i Steigen og sånn, men ja, det passet seg aldri å slappe av og kose meg. Så jeg har alltid vært i Steigen i to uker på hytta. Og så kjørte jeg ned til Trondheim, var på JB-konsert, var der i 4-5 dager. Så kjørte jeg ned igjen her, og jeg har hatt litt fri fra skole i hvert fall. Før jeg begynte på skolen på mandag. I dag er det onsdag. Grunnen til at jeg er hjemme med mamma og pappa, det er fordi at mamma og Leonette, som jeg bor med, er fadderen. Så det er litt sånn forskjell da. Så da flykter jeg like gjerne hit. Men jeg skal tilbake i morgen da, tenkte jeg. Nå skal jeg bare lage meg litt frokost. Og så skal jeg faktisk i Ålesund kirke. Det er en stor, fin kirke i Ålesund. Og øve på noen sanger med en pianist som jeg skal synge i et bryllup på lørdag. Og jeg tenkte jeg kunne ta det med i dag og i morgen. I morgen skal jeg gjøre litt ommøblering på rommet mitt. Jeg har forresten ikke trent på, eller før mandag nå, så har jeg ikke trent siden før jeg reiste til Steigen, så over en måned. Så på mandag så var jeg liksom dritgira og så klar, og så pushet jeg meg litt for hardt, så jeg svimte av etter første øvelsen. Og det er det flaueste jeg har opplevd i mitt liv. Jeg må nok bare akseptere at formen ikke er like bra som før ferien. Heldigvis kom jeg meg til garderoba før jeg svimte av, og jeg trodde jeg kom meg inn på jentedoen, altså doen inn på garderoba. Men jeg hadde vist ikke klart å lukke døra eller låst før jeg liksom datt sammen. Så våkna jeg av at det var en dame som bare, går det bra? Går det bra? Hallo, går det bra? Jeg bare, oi, ja. Idiot. Men grunnen til at jeg ikke er trent, jeg var jo kjempemotivert til å liksom gå masse på fjellet og sånn i Steigen. Og så var jeg dritmotivert til å begynne igjen når jeg kom hjem, siden, ja. Knene mine ble først ødelagt, for det var en jævel med noen folk som sparket bein på meg på fylla, så jeg faceplantet og ødela begge knene mine, sånn hovne og blå, og fikk ikke til å gå på, eller gå vanlig. Men så ble jo det bra. Kjenner det fortsatt litt når jeg setter meg på der, sånn, det lukk til og med i senga på mykt underlag. Altså meg. Og i Trondheim skulle jeg rekke ølsalget, for konserten var jo på en søndag, så jeg måtte jo drikke på lørdagen. Jeg hadde kjøpt drikke på lørdagen. Og da sprang vi oss i butikken. Og så sprang jeg feil vei, så skulle jeg liksom snu meg, og da tråkket jeg over sånn, faen. Så den er egentlig ikke helt bra. Det er over 2 uker siden nå. 3 uker siden, kanskje. Tre. Men jeg klarer å trene styrke, og alt sånn. Kanskje jeg klarer å jogge litt. Jeg er usikker, jeg må liksom bare teste. Men nå skal jeg ha med litt mat, og så stikke oss og synge. Skal vi se dere en ny favoritt forresten. Den. Med den, eller den chili og cheddar, eller egentlig hva som helst smør hos da, men jeg liker den helt sterk. Og selvfølgelig, min daglig shot ingefær. Daglig ingefær shot. Det er det siste igjen. Hallo. Da ble det litt andring i planene. Jeg er så sjukt idiot at jeg klarte å låse nøkkelen min inn i bilen, altså jeg la frem meg nøkkelen på setet, og så tok jeg en døra fordi mamma skulle sende meg videoene når jeg sang, og så hørte jeg bare klikk, at det låste seg liksom. Så da måtte han i Martin kjøre ut med nøkkelen, altså reservenøkkelen, og da fikk jeg sykt dårlig tid, så jeg rakk ikke å trene, så da tar jeg trening etter jobb. Men jeg får å fylte diesel, og ja, jeg bare chillet siden jeg kommer. Nå må jeg snike meg og lage meg til jobb. Så stikker jeg på trening etter jobb. Og så skal jeg vaske bilen min utvendig, tenkte jeg. For nå har jeg vasket den innvendig, så det er litt satisfying. Det må ikke sånn dritskitten da, men ja. Så, ja. Står det idiot i panna med? Burde du gjort det? Nei, men faen, jeg gleder meg til å trene i kveld. Sånn. Da fikk jeg. Jeg har ikke så mye klær som er rent her, så nå måtte jeg ta opp meg våt bukse. Som jeg nettopp er vasket. Og så bare en skjorte som jeg hadde. Som er et samarbeid som dere skal få se. Senere i videoen. Nå har jeg cirka 2 timer igjen. Men jeg var og handlet litt i pausen min. Altså, dette her ble totalt sånn 250 kroner. 260 eller noe. Noen sånne beige lys fra Rusta. En sand fra Rusta som jeg kan ha enten noen grønne planter eller brudesløre eller noe. Disse to er fra Rusta, det hadde den i gul også. Vurderer å kjøpe den med. Og den er fra Nille på salg.
Sjukt fina. Og så kjøpte jeg to sånne 60x60 puter og putetrekk, men det måtte jeg bestille på H&M i lin, beige. Så det blir på en måte hotellpute, for det er bare 1,40 seng. Også en sånn her hvit neglelakk, så jeg tenkte å ha på tærne når jeg skal til Syden. Her er neglene jeg gjort forresten. Jeg gjorde det for 2 dager siden. Litt kult. Så kjøpte jeg 3 pakker med sånne store bomullspads. For å fjerne sminke og sånn. Da er vi på trening. Det var sjukt digg. Jeg fikk tilbake litt selvtillit etter sist trening. For nå klarte jeg å løfte... Ja, det var ikke så langt unna det jeg var før ferien da. Og nå ser dere, jeg driver og vasker bilen min. Det er så tullete, vet du, for den er egentlig ikke så skitten. Det er et par måse driter her og der, så jeg liksom fluger frem i etter stegen turen. Men når jeg har fått for meg at jeg skal gjøre noe, så klarer jeg ikke liksom å slappe av før jeg har gjort det. Men ja, sjukt digg på trening. Det var fullt da, så jeg fikk ikke filme noe. Men kanskje jeg kan filme noe i morgen, for da skal jeg fare ganske tidlig på trening. Trene bein igjen. Håper jeg ikke svimmer da. Nå er det Bodø-Glimt-kamp nede. Veldig viktig kamp. Mot Zagreb. Så sitter mamma og roper og styrer. Tavler i mål, vet du. Hva faen? Hvem er jeg? Datt jeg helt inn i noen kamper. Og jeg blir så stresset her til. Jeg sitter og anspanner meg. Jeg kan ikke se på fotball. Siste 3 minutter. Skårte Dynamo. Zagreb. Hva faen det heter? Fy faen! Dette skal jeg aldri utsette meg selv for igjen. Jeg blir så irritert, mann. Jeg føler med dere, fotballfans. Det tar alltid litt tid å vende seg til å vlogge igjen etter en pause. Men jeg kommer sterkere tilbake i morgen. Nå skal jeg bare sette meg og lese en artikkel som jeg må lese før matteundervisning i morgen. Og så legger jeg meg. Så, see you tomorrow. Running from all things at once, without thinking twice. And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. This road that I am on, gotta stay here for some time. Time has gone and I grew up. I somehow made it through without. Da var det brått litt mandag, og jeg er akkurat kommet hjem fra jobb. Det er alltid litt sånn tilvenning, som jeg kanskje nevnte, når jeg har tatt meg en pause, og så kommer jeg tilbake. Men jeg var og handlet på jobb. Kjøpte meg sånne små rett kylling, rucola, pasta, 2 for 30 på fetaost, rucola. Jeg tenkte å lage meg wok nå, med en sånn her. Oppblanding, paprika, pinne kjerne, pesto, mais, ny hams og trengte, tomat, en sand til jeg skal reise til Spania på torsdag, gresk dressingmix, jeg skal lage meg en salat hvis dere ikke skjønte det. Jeg tenkte jeg kanskje skulle ta litt med pesto og litt med sånn gresk dressingmix. Og det var det. Ja, litt unødvendig å kjøpe så masse når jeg skal... reise om 2 dager. Men jeg tenker jeg lager meal prepper litt i dag, da så kan jeg bare spise det i morgen og i dag og onsdagsmorgen for så vidt før jeg reiser. Om ikke så ligger det her når jeg kommer. Så dagens rett er altså så boring. Oi. Oppblanding, sånn her pad thai blanding, ja, saus og nudler.
Hiv opp i en liten løk også. Glemte å vise dere det ferdige resultatet for natt å komme hjem. Det var sånn halvveis godt, så som så. Nå må jeg bare food coma litt. Og så skal jeg vise dere noe nyheter fra Sjekkel. Og så skal jeg vise dere, jeg har gjort noe med rommet mitt. Tatt ut sofaen og alt sånt. Men jeg skal vise dere hålen først. Og så kan jeg vise dere hva jeg har gjort på rommet. Jeg tenkte jeg skulle vaske rommet og bade i dag. Lakke tåneglene og gi litt andre forberedelser til turen. Vaske klær. Lenge siden jeg har vasket klær. Så nå er bare siste dagene jeg bare vasket masse klær. Men først, litt food coma. Kom an da, plasset litt på dretkull. Ok, da var det på tide med en Sjekkel-vål. Nå har jeg faktisk vasket rommet og badet mitt. Så det var digg å få gjort, for jeg har ikke gjort siden før jeg reiste på tur. Men som alltid så har jeg en rabattkode til dere, og det er Laksa25, og den gir dere 25% rabatt på alt utenom salg og hva heter det? Bikinia og ja, swimwear. Den er altså gyldig i 5 dager fra og med den videoen her postes. Sjekkel sender tollfritt, og har sinnssykt ganske fint nå til høsten, til sommeren. Nå har jeg bestilt litt sommerklæder siden jeg skal ut på tur. Anbefaler alle å sjekke ut Sjekkel, for det er en av mine favorittnetter. Så først ut så har dere denne skjorta her. En sånn sjukt lett og behagelig sommerskjorte. Nå har jeg jo stylet den til lukse som jeg også skal vise dere. Men den er fin å ha åpen. Veldig fin å knytte sånn, synes jeg. Og sjukt digg stoff. Og så en litt sånn kremhvita. Linker forresten selvfølgelig alt i beskrivelsen. Og så er det en sånn sjukt fin sommerskjorte. Nei, sommerbukse. Her er en sånn underskjorte, ser dere. Så det går an å bruke uten å flashe alt som finnes. Dina skal jeg helt klart ta med meg til Spania. Både der og den. Enda et plagg som helt klart blir med til Spania. Altså, se på den fargen og toppen her. Og så sjukt behagelig. Og dette er jo sånn, det er jo et veldig sommerplagg, men jeg kommer sikkert til å bruke rundt over høsten også med blazer og dressbukser, eller et skjørt og blazer. Fint er denne buksa her også, faktisk. Neste er et korsett. Litt struggle å få på, not gonna lie. Det gikk bedre nå enn første gang da. Men det er sånn her hanker på sånn her. Så jeg fester den bare her fremme, og så vrir jeg den. Men korsett skal jo sitte stramt. Sjukt fint. Veldig sånn sommerlig. Det skal også med til Spania, 100%. Det må også jo være allerede ikke eksisterende pupene i den. Åh, dritfin. Og så over til en topp som jeg brukte nå på lørdag når jeg var ute. Så den er henet til vasket, så den er sikkert litt våt, men jeg skal ta den på meg for dere. Altså, gud så fin. Dette tror jeg er favoritten den gangen her. Fortsatt våt, men se hvor fin. Og så viser tatueringen meg inni hullet der. Kan det bli bedre? Denne hadde jeg svart også, og det skal garantert hjem neste gang. For å si det sånn. Ok, sist, men absolutt ikke minst. Nå er den skikkelig gjennomsiktig da, så don't mind that, men... Se på den her. Hæ? Litt lang også. Men med noen heels, så går det bra. Sjukt fin. Jeg vet liksom ikke hva tid jeg skal få brukt den, men... Bruker den, det skal jeg. Jeg tar den i hvert fall med til Spania, så kanskje jeg kan ha den på lørdagskvelden eller noe. Nei, fy faen, så fint. Jeg må klippe av litt lapper, og så må jeg ha på meg bikinitrus eller et eller annet smart noe under. Og husk, Laksa25 får 25% rabatt. Linker alt. Og skriver all info i beskrivelsen. Og ja, sjekk ut Sjekkel. Nå kan jeg vise dere rommet for så vidt. Nå så dere ganske masse rammen. De som har sett på de forrige vloggene vet jo at jeg hadde en sofa her. Og et bord, og det var veldig fullt. Men nå... Skal vi se. Det var ikke mer ledig plass på stativet. Tørkestativet. Her kommer du inn. Masse skapplass. Ja, litt brus og litt forskjellig rammen. Her er kjøpt nytt. Disse der er fra Rusta og Nille. Nille. Rusta. Lysesakene er fra H&M Home, tror jeg. Og her. Her
Bare litt, her vil jeg gjøre noe litt andring og litt fullt og sånn. Men det nattbordet, jeg synes det ble veldig bra. Og så mangler jeg noen putetrekk. Det er kommet. Så det skal jeg hente i morgen. Og så vil jeg bytte ut det etter hvert. Vi bytte ut det ganske asap. Fått på peisen. Og ja. Her må jeg kanskje ha noe på veggen. Det var ganske tomt. Men så lenge. Dritfornøyd. Så deilig med masse plass. Så det. Jeg er glad jeg fikk gjort. Nå. Koser jeg meg altså. Men jeg tenker oss snakkes. Dette blir liksom siste for denne vloggen her. Jeg skal vlogge bedre fremover, men det er alltid litt sånn tilvenning når man kommer tilbake igjen. Jeg skal ikke unnskylde meg flere ganger. Håper dere likte denne videoen her uansett. Hvis dere gjør det, gir en tommel opp. Så snakkes oss i neste vlogg. Ha det!